Det var gult kort på spiller nummer 7. Oppe spiller nummer 7, Mats Brengen. Ja, det er fint gjort av Midtskogen, og der er det Kevin Bugré som får sin første for sesongen. Det er et alldeles strålende innlegg han får jobbe med der, og kan enkelt plassere den bak Wedler, og HamKam øker til 4-1. Ja, det er en fantastisk andreomgang vi har sett av gjestene. Ja, så får han tak i den San Yang. Så kan Kevin Bugré sette fart. Har plass, kan utfordre. Ja, gjør den veldig fint. Utfordrer Solli, og han setter den i nettet. Ja, han gjør det. Han setter sitt andre for dagen. Kevin Bugré. Ai, ai, ai. Ja, han er så vanskelig å få tak på. Han er så kvikk i beina. Han får utfordret rettvendt Kevin Bugré. Da ser vi hvorfor han har bøttet inn mål for Hønefoss. Nå har han startet med akkurat det samme i HamKam.
Fred Hansen først på den. Funningsrud. Svagt til Eira. Og fra Jarosinski mot Sekk, som har blitt stående. Og her da, Begri. Og så skipper han! Og så skipper han den I mål! Og skåringen godkjent! Og Kevin Begri kan bli den store helten på Aker Arena I det 68. Minutt. Og så gjør han det så iskaldt når Thomassen kommer ut og skipper den elegant over. Og det Sekk som flikker den bakover til. Får du skutt? Det gjør du. Og der kriger du nesten opp den ballen igjen. Solberg Olsen, Mats Hansen. Bra overlapp av Solberg Olsen. Og så da, så står det 1-0 til Mjøndalen, og det Beugre som sørger for det. Etter 51 minutter så sørger altså Beugre for at hjemmelaget går I føringa. Endelig så satt den for Beugre for et herlig innlegg. Som sørger for at hjemmelaget går I føringa, altså. Håpløst av Korsmar, en ball til Ojo som nesten umulig, og Vendelbo igjen mot Jonsson. Venter på hjelp, får det, Kevin Larsen. Så kommer innlegg, og det bra! Og der sitter den! Det gikk troll I Otto-Ole! Der var Begre, Hønefoss, opp I ledelsen I Bergen. Og det var jo en kontring som så ut til å være over. Men de fikk tid til å bearbeide brandlaget passivt. Innlegget perfekt, og Begre på plass. Og Hønefoss har snudd det slik Brann gjorde. Nei, slik Hønefoss gjorde det hjemme mot dette brandlaget. Hadde god muligheten alle I første gang. Helge Haugen tar med seg Riski, Bolseth, Mora. Skåringen må komme kjapt, skal det bli opp om poeng på Aker Arena for hjemmelagets del. Mora starter. Det bra ball fra Bolseth også. Mora innenfor 16-meteren. Her da det redusering. Og det Vermendy som endelig greier å bryte nullen for Hønefoss del. Treffer ikke skikkelig på avslutningen, men treffer bra nok. Og det en lekke ball fra Bolseth til Heine Mora, som opptakten til reduseringsmålet. Og det gir litt håp til. Og I tanke på poeng her. Han får en merkelig avslutning av Mendy, men målet mål.